plan å vite hvor man har lagt den. Man kan jo risikere at man havner der når politikerne i din by har behandlet din plan. Vi hørte en annen slik latter fra deg avslutningsvis, da du ble spurt om har du møtt motstand på dette. Kan du si litt, hva skulle i så fall motstanden bestå i? Motstand i planen, du merker at det var et lite side i sted. Jeg tror ikke du får meg noe mer info i dag nå. Men det har mange fasetter, så det kan jo også være motstand i forhold til en usikkerhet på om det lar seg gjøre. Om planen er god nok. Vi har jo gapt over veldig, veldig mye. Har vi kommet langt nok ned i enhver problemstilling? Så jeg skal ikke si at motstand er ensrettet som noe som bare en av partene har rett på. Men derfor så vet jeg ikke om det skal komme godt fram, fordi at vi kollektivt har litt den usikkerheten da. Og det at vi vet at vi bør utrede ting veldig mye tyngre enn noe av det vi gjør, så tar vi da 2 høringer. Så at vi har anledning, vi kan jo aldri instruere folk i hva de skal ha mening om, men vi kan i hvert fall oppmuntre til at den første høringen blir av noe prinsipiell art. Sånn at vi kan måtte tikke av noe og holde inne noe. Og så jobbe det lenger frem da, mot en løsning som flere tror på. Et hovedord som spesielt styreleder i NSU har brukt med flere anledninger, det er at skal vi det hele tatt komme videre her, så må vi bygge på fakta og kunnskap. Og det blir da selvfølgelig et naturlig spørsmål. Den plankompetansen som skal til for nettopp å vitalisere sentrum. Hvem innehar den? Og er det en type kompetansebakgrunn du har lyst til å ha sett har vært sterkere inne i arbeidet? Altså dette her vi snakker om med fakta i sentrum, det er ferskvare. Det er ikke noe som noen har og eier for evig alltid. Det er noe vi må rigge oss til å kunne håndtere underveis, og så fylle på underveis. Så det gjelder egentlig mest å få noen til å være ansvarlig for å følge opp det, og gjerne på et mer overordnet nivå, sånn at byene sammen kan bruke litt av de samme måleparametrene, så vi også kan måle oss opp mot hverandre. Og det mener jeg man fanger opp at det jobbes til med nasjonalt. Men så er det rett og slett det i en travel hverdag, så skal noen faktisk gjøre det. Og det finnes sikkert noen teknologi der som andre bransjer bruker som byene ikke har tatt bruk i, altså ulike måter å telle på og så videre. Men for det skremmende er jo det at vi blir sittende med for mye synsing. Altså spesielt dette med arrangementer i byen. Vi vet vel egentlig veldig lite om hva det gjør med byene. Og hvordan kan vi da måtte treffe de